Endelig finnes det en rask, enkel og smertefri måte å ta vare på huden din på. Nå presenterer vi Dermaceta, det fantastiske skjønnhetsgjennombruddet som gir deg strålende, silkemyk hud. Den som et profesjonelt minispa med masse fantastisk tilbehør. Først og fremst Dermaceta verdens mest utrolige hårfjerner. Bare sett den på og la den gli over huden, og håret borte. Hemmeligheten Derma Crystal Pad, som roterer med inntil 550 omdreininger i minuttet. De ultrafine krystallene stimulerer hårsekkene til å åpne seg, samtidig som de fjerner hårstråene uten smerte. Samtidig tar de også bort tørre hudflak og gir huden din et sunnere og yngre utseende. Skift bare til Body Buffer-tilbehøret og tilsett favorittkremen din for en oppfriskende, fuktighetsgivende behandling. Foot Smoother-tilbehøret tar bort ekstra hard hud fra hæler for pene, babymyke føtter. Se bare forskjellen. Med Dermaceta får du alt du behøver for å få en strålende, jevn og sexy hud. Bruk den hvor som helst, til og med når du ser på TV. Den perfekt å ha med seg på jobben eller når du reiser. Og Dermaceta perfekt for alle. Gjenoppdag den pene ryggen til mannen din. Hvorfor bruke en formue på spa? Med Dermaceta kan du få alle fordeler av spabehandling til brøkdelen av prisen. Til en eneste spabehandling.